Ég hugsa að ég aftur við það höllst að fá að læra svein að það yes þessi slópa marg Matthíus og fyrir tull svo það svo lesna að við mögta þeim læra svein sem Jesus vel sær og fyrir sér Jesus í 3 år og her við að það svo sendur út Altså, prøver vi altså det som man kaller apostlene. Og apostler, mest ikke bare, eller apostler, mest ikke bare sendt ut. Det ikke bare innviklende til ham. Men her ser vi så det første apostlene. Vi møter dem alle, jeg går ikke alle nevnte. Det nok synes det sant, faktisk, man leser kjøkken evangeliene. Man møter bare lærersvennen, da det her også vil Jesus gjøre. Antet det tosa vi igjen, eller gjør dere sammen igjen, vi gjør noen, eller gjør dere fyr igjen. Og det sier dere så mye til at det som fokus til at man kjenner lærerskjønnerne, det at fokus av Jesus, det ikke lærerskjønnerne. Så vi vet da, men det lyder og ikke om hva lærerskjønnerne får seg annars. Det til Jesus som fokus, det til han det snur seg om, det snur seg ikke om lærerskjønnerne. Men her ved dere i Matthäus 20, ved dere kattleier, og tar vi det få av alt fra Jesus, og så vil det sende det ut. Så lærersvennen bare noe, jeg vet ikke, man kaller det instrument, eller ampå, som Jesus bruker til å få av sin båske ut, og han sender det ut. Det snur ikke om lærersvennen, det snur ikke om Jesus. Spørningen man kan fokusere på, når man leser tjøkken til, hva vil Jesus bruke? Hvem kan Jesus bruke til å få sin bådskap ut? Og det som interessant, man kan minnes til, eller regne minnes til, det at Jesus har bare disse tøll. Så han setter alt sitt anlitt av tøll menn, som han gjør valg og sender ut. Han har bare disse tøll. For han ber gjør tøll med oppgavene til å fortelle ødlom sin bådskap. Bådskapen at Jesus dør, og at man vil trykke på han kan få avgjøret. At færre fra fortapning til avgjøret. Hese 12 mennene bruker Jesus. Man sender ut, og tar skulle bære på når vi gjør. Tar skulle lytte seg oppgavene som han gjør til ham. Og hvis vi hokser som, eller tenker det som en personlig spørning, så spørning til åkken, Men Jesus bruker okkur. Kan han bruka meg til å sende til samme bådskap? Det bådskapen overrøtt. Han da ser han. Kan Jesus bruka meg? Lukk ofte til at jeg har ofte hilt lind eller haft hod til å halte eller her har hilt at lærersvennen her er noe særlig menneske. Det helt særlig menn. Men så er det slik. Det ganske vanlige personer, akkurat som vi vet. Og en av seg uvanlige av tøymon, til at det finnes et uvanligt kall, at det skulle færre ut hvis en bådskap. Og til hans personer jobber, vi vet jo, alle ganske vanlige personer, vil alle finnes det samme kall, det samme bådskapen å bære. Det i mye røysene, hvis personene, til å komme oss inn til dine. Det Eva Unger, Ta var en balkar som Spice Girls uppi og vent. Ta var haldið var 4 unga kvinnir. Alla var veldig ímiskar. Ta var fyrir man skulle kunne identifisera som en av dem. Og så er at man faktisk større en tempera skæra som mulig. Ta haldið ikke aktuella longer. Men så for nokon år siden så var det en balkar som One Direction. Ta var bara 5 unger menn som var ikke ímiskar. Så er drongen eller gentene kunne identifisera som Lånade långa av dem så han blev liksom en fjärpare igen. Så gavs då en och så säger han som inte var en fjärpare. Här var one down, four to go. Och hade jag tar er och öst upplöster nu. Men hvis vi tackar dessa här apostlarna. Eller lärarsvännerna. Så kunde du lycka slå upp i apostlarsövna 4:13. Här skriver... Han som skriver i apostelsøvnen, som nok er Lukas,
at ta da sjåa hos horester Peter Johannes Vauro og du ta suttja at ta var eulardir og loitjer menn omdravstar ta kjente der atur at ha det veri vi Jesus hese mennene eulardir og loitjer ganske amyndelige personer ta var ikke alt som det visse ta var ikke noe hot shots ta var eulardir og loitjer menn amyndelige menn Og, men det stendte jeg på at man sa, at kjente dere etter at dere hadde vært sammen med Jesus. Det kan være at dere hadde sett dere sammen med Jesus, men hvis ikke av det, da kjente dere etter lykke vel, tror jeg at disse mennene hadde vært sammen med Jesus i 3 år, og da begynner dere at lykke av Jesus. Det tror jeg man kjennes. La vite at dere hadde vært sammen med Jesus. Da begynner dere at lykke av Jesus. Da begynner dere at kjære stinges på han gjør det, Ta vauro, ta samma mata, ta tosa og ta samma. Man sa at hese menn er vauro som Jesus. Ta fyllt jo nu 3 år, og så blir det som marstar. Det det som Lukas, så jeg sier, Lukas 6, at øyne kvar som blir fullarder, ver som marstar hans. Så ta er samme nu 3 år, ta blir det som han, og så blir det sendt ut. Det er å ta mennene vi møter i Matteus kapittel 2. La oss lese noen vers sammen. Så også sier jeg at vi takker der på, men bare så nekker som vi øyner for noe. Så hvis jeg slipper å møte noen greier, så kan vi takke resten til etter. Matteus 2. Han kattler jo inn et tøll, lærer seg en tilsyn, og gav dem valg til øvrige land å reke ut, å grue hver sjuke og hver vøytløyke. Hetta nøgn hina 12 apostlar. Fyrstur Simon, som kallast Petur, og Andreas bróðir hans. Jakob, sonur Zebedeus, og Johannes bróðir hans. Filip og Bartolomeus, Thomas og Matthæus tollari. Jakob, sonur Alfeus, og Lebbus, som eisini heitir nafnið Tadeus. Simon Kananeari og Judas Iskariot, hann er svoikan. Hesar 12 sendi Jesus út og beit honum Tætti ikkje løgjene ut til høytningarna, og færi ikkje med nækran bo i samverden. Nei, færi heldur til hinnar bursdomistu, eller bursdomistu, seier og husmyskjels. Og som det færes fram, skulle det prætik å sija, rujtje himmerujtje som kommer nær. Grøy i sju, vet jo deg, rønses bedøls, rett jo det landar, til det finnes det fjantje, og det skulle leta det fjantje. Fai det ikkje bort, Ella silver, ella kopar, velta tykkar. Ikki tasku af fyrir því, ikki tvær kistlar, ikki skeppa, ikki stav. Tí arbeiðsmaðurin er fræðsuna verð. Her skal tí koma inn í ein búi ella bygg. Spyrja eftir hann for þeir sum ta verðu og veri til honum til fyrir stað. Heyan. Og tí tí koma inn í hús, so hatsa tí. Ta húsi ta best, so koma fríir tykkar út þar. Men ta ikki best. Vende fri til dere, aktor til dere. Om okker ikke teker mot dere, og ikke lukter etter våren til dere, så færre ut ur to huset og to boje, og rister duske av folk til dere. Sannlig sier dere, så til må Gomorralandet skal gengas fredere domstegn enn to boje. Jeg sender dere nå som seier mitt og mitt nødvar. Vær til klokker som ormer, og øynfaller som du. Men vær til dere fire mennesker nå, Det tilfærer at jeg har tatt opp til domstolver og hovfanget til kommer som det går på søgnet. Og det skulle være løtter for landshøytinger og konger for mine skyld. Tøymon og høytninger om til vittnesbord. Og tar jeg det ikke opp, styrer for ikke fire hvordan det er kvært det skulle tale. Det er skal være teknologi ved sommerstånd som det taler. Det er ikke tid som taler. Nei, det er andre færestikere som taler ut til kommer. Brøver skal gjøre brøver opp til deg og færge babelsøk. Og bøtt skulle røyse seg mot frelsen og volda deg etter. Tid skulle være hættegi av ætlån fyrir navn som utskull, men han og heldur utlendan skal være frelst. Ta i deg noe lykke etter deg og øyne boie som flytts til en annan. Til sannlig jeg sier deg, tid skulle ikke være lytne vi boie russels og er mennesker som den kjem. Lærersvenneren er ikke i vår marsdagsvunnen, og heldur er tjener i vår herresvunnen. Til lærersvenneren nå mykje, at han ber som marsdag hans,
og det tænner nu nøv mykje at han være som herjanser. Her er det kattel av husband av en bedsebord. Hvordan tar ikke mer husfaskanser? Tid må du ikke reies deg til du er ikke dult som ikke skal være åpenbæret, ikke langt som ikke skal være kundgjørst. Det som jeg sier til denne myskene, taler til å gjøre noe, og det som tenker vi lukte i øyre, prækker det opp, prækker ikke til å oppgjøre til noe. Og øktes ikke for tøyene vi dreper likene, men ikke for å drive til salen. Nei, øktes heller han som kan få komme vei i sal og likene i helvete. Og så vi er. Hva stekker jeg? Det som første vi møter, det som Petur. Som Petur kanskje at han kjenner seg av dem. Han han som tåser mest, og første og tolv kapitlene i Apostlesøgnen dreier seg mer eller mindre om Petur. Han han som han mest kjente, og heldig seg fram til hans prætikene, eller talene i Apostlesøgnen 2, der han får vike at når Jesus deier, blir stå på oss. Han stendte han fram. Og hvis vi leser om evangelien, så synes jeg det er ikke tåse som ikke så fært. Og Jesus, eller fært er han som Jesus tåse mest vi. Og fært er øst han som mest åpenlust og tydeligast gjort av Jesus som herre. Det han sier vi Jesus, da Jesus spør han, hvordan sier jeg tid med meg? Så sier fært, du erst sånne gods. Men Petur er han som mest overlust og tydeligast er nok til Jesus. Ta Jesus tidsen og er ført inn for høstpresten. Ta spyr det han trutja fyrir om han ikke var en av dem som finnes for Jesus og han bannar vi og er nok til dem. Svim, men jeg er rettelig vannet navn, ta døven, til kjønner ikke vi svimen av armeiskon, men han var sonur Jonas, eller Johannes, det kunne du også lese om han. Han var fishmaver. Han bodde sammen med bortjøsvinnen Andreas og bynnen Bethsaida, så hadde vi flyttet deg til Pernavon. Han hatt en konon. Jeg vet at vi tror at Jesus gøtt det jo vær med hverandre. Han hadde kanskje haft lånet til seg visse av perene. Hvis vi leser i 4. Korinth, så sendte som om at det er lekkert så opp til han at kona visse. Så han var en ganske vanlig medover, ganske vanlig arbeid, ganske vanlig familielige støv. Men allikevel så er han helt særligt for Jesus. Hvis det ikke heter Matteus 16, 17, da sier Jesus noe via. Han sier, Matteus 16, vers 18, så sier Jesus via. Så sier det her, du erst Petur, og her som klette skal jeg bytja samkomme henne, og porste deia rydges skulle ikke få valda henne. Jeg skal gjeva til her likla himmel rydges. Det som du bindra hjørne skal være bunt i himmel, og det som du løsra hjørne skal være løst i himmel. Han fikk porste til himmel, eller likelen til himmel. Og hva er det her? Og det er sikkert her at man brukar likhet til som det lett en hodet. Det som Jesus gav Petur, han gav en liklande til himmelen. Han lett en hodet av himmelen. Og det gjør Petur oss nu. Da Jesus deger, da han slår fram Apostelsen 2, så lett han himmelen opp, så snart. Det sender 3000 saler og fleste. Og sånn, hvis man kommer i Apostelsen 2, så lett han oss nu himmelen oppfyrer høytningen. Han gjør det i Jerusalem, da gjør han det fyrer Jøten og han lette opp for høytningen og søtten i henne. Så Petur noe høyt særlig. Og faktisk er det likland som han tåser med vår. Det er sånn likland som vi har. Da vi tåser vittna, eller vittne for Jesus, så har vi disse sånne liklande og det er ikke hånd om. Men Petur var han fyrst. Ja. Kapta. Kan sitta. Ja. Kapta. Och. Tjumt. Ja.
Men dr. Petter, så hei Petter nekka om at det arbeidast. Han kunne ikke brukast karraver som han var. Jesus hei nok så nekva arbeidast. For det visste han, og til det samme galt han brokken. For Jesus skal bruke okken som vil være som en Petter. Og han hei nekka arbeidast. For det visste han, så vidt jeg vet at Petter var kjøyde vi etter seg nå. Det bästa dömet jag ska ta i det kom, det kommer en herre till Jesus och tar in i Getsemane hava. Och den herren kom från högspelten och det var ganska 500 mans. 500 mans. Och Petter är på ensam med Jesus och han vill inte att Jesus ska vara färdigt av honom. Och han hackar öjre av en tänare. Det här visar på så bra var han är. Och han ser inte så stora bullar. Det kanske inte ger sig hinna 500. Och han hackar öjre av honom så är det inte att han ränder det siktet öjre. Det som han rønner gjør til at han rønner kan ikke utstå høyga høyga som hyppig og bors bors under så at øyre ryker det. Så det her måtte Jesus arbeide vi. Hvis det hittet til 1. Petersbrevet kapittel 2 så sier det at Peter lærte sannlig til at vi har tålet. 1. Petersbrevet kapittel 2 vers 20 så stender det på en Petter Rås, etter skriver han 17, Petter Sjold. Petter Rås tog om til det tålen til at det vil sli i forsyndelige, men det tålen til at det kjører gode og tålugilt, her finner nøye så godt. Så han lærte å være tålen. Sånn det vi har på tryggvandet i Østene. Vi må være tålen. Vi kunne ikke leipa fra meg. Og et annet som Petter måtte lære, det var at offra sig, att loja för det som man tror och det som man pratar i. Och Johannes 21 läser vi bland annat här att där Jesus är vi slår på att så säger han vid Petter vers 18 han säger vid Petter sanna säger det här tar du vars yngre gyrdigt ut självan och först här om du vill men tar du vår gammal skal du rette hendene ut, og annars skal gira til og løye til heier som du ikke vil. Det som Jesus sier vi igjen, det egentlig til Petter, det for å gjenge galt til deg. Du først er være drypen. Du får enda som en martyr. Hva er reaksjonen til Petter? Det er, han venter seg ved Rikard Johannes, og sier, hva er vi vondt? Men Petter måtte lære det selv. Det er Jørgen Nøsten. Han skriver oss i 4. Petter kapitel 4 er at han at vi skulle prysa gode om vi så løya som tryggvande og holde av frem at gjøre det gode. Og et annet så skal jeg kjøpte livet Petter til at Petter måtte lære at elske. Petter var løyere av naturen og kanskje så framtusen som han var så her man at her vi at man må vilja trakka andra vänner. Det här blir ju stil. Så ska man bära en boska så måste man lära. Så måste man lära att bära att loja. Man må loja som tåla att det kommer att gänga upp med mot. Jesus vill det här vara Petter att älska. Just Tog det Jesus spyr han Johannes 21:15. Han säger vi han. Simon, son av Jonas, eller Johannes, älskar du mig? Han måste spyr han. Det är det som Jesus vill. Han vill häva han att älska. Han är rönt, Jesus är rönt av lastar allar här. Och sen Petter i Johannes 13. Där han vaskat dem och föds när. Så han säger vi där att vi skulle älska för en annan sådär som är vi älskar till honom. Och det här lärde oss nu av Petter så mycket väl att han skriver i 4. Petersbrevet 4 att tryggvande skulle häva framåt brännande kärlöga från ett land till kärlöga fjällerfjöld synta. Petter lärde oss nu att älska. För att Sjöne säger också till att Petter om man ska tycka att du är lite, det vet jag inte att Petter blev drypen som man styrer
Det løtter her som man ikke vil til færre, som vi har sier i januar. Men æren han ble drypen, så ble kona seg drypen, hun ble krossfest. Og det synes jeg bare at han stod ikke av krossen om, ikke kona sinne, men hun døg igjen. Og han, da han selv skulle krossfeste, så bønne han be om å være krossfester, vi hadde noen nyrettet til ham. Mett ikke han var verdig å være krossfester som Jesus. Så god innskyld, eller Jesus innskyld jeg bruker løyere som Peter. Hvis du er som en Peter, det er ikke god å bruke det. Så om det kan skje det oppåst, ja. Er bør vi. For neste vi møter til Andreas. Andreas er bodje Peter. Han var godsettende jøte. Han kunne vi kjøtt finne det. Han var en lærersvendt til Hannes Døypere. Og Løyvich Andreas brøytes til Jesus som gengande, og Johannes Døyper pojkar av Jesus i Johannes kapitel 8, og sier, hikk, lammgods, som tenker bursen til hans. Ta Andreas her. Og han ser sammen Johannes, som skriver Johannes evangeliet, til Jesus, og sammen honom atlan deg. Og ta brøyter hans av Louis, og etter Johannes, som kom her om 17. Og bøyna veien sier Johanna i Andreas, vi har funnet Messias. Det sier han i Johannes kapitel 8, vers 42. Han hittir fyrst brøyersøyn, Simon, til Peter, og sier vi han, vi har funnet Messias til utlagt Kristus. Og han fyr til Jesus i honom. Og så sier Jesus til han, tu erst Simon, du skal øyta Kefas. Så vi vet at, eller vi sier utrøst ned, at Andreas en eimjuk mer. Det Andreas, vi alltid kallar Andreas, var ikke Simon. Så Simon liksom, like Peter han framtrakkande person. Og selv da Andreas finner Jesus, da Simon ikke her, som Peter. Så fer han, bøyner vi etter bøyner Peter, og sier, vi har funnet Messias. Selv han vøyt her, at han dagen tar Petur kjemina paddlen, så skjeler han alla myndene. Så Andreas atterbæra Andreas, bodje Petur, eller bodje Sum Petur. Så Andreas en av de personene som ikke stendig så framalega, han ikke han som krever fremst, som skal suttjas, han ikke han som taler eller tek møte falskjøtt eller tek minn, han en av de som ber sankum oppi av lykkarna. Og ikke nakke møter, ikke er vera han som trakkar fram. Men det er bruk for sjøren som Andreas er. Det er bruk for tøymo som uidustitla halda sankon oppi og de som fer etter øren og løya deg til Jesus. Så er Andreas. Han er en av de som løyer for til Jesus. Det kommer nekker grikker enn fyrst og han fer til Jesus. Da fer til Fili, en annan lærsvann. Hva er ikke Fili? Han fer til Andreas. Til Andreas er han som løyer for til Jesus. Men Andreas blir ikke blant til sånn at han trakker inn i hjertrumpene her på. Så kjønne sier dere om at Andreas var krossfester av X, og som den symbolet som Andreas har. Han hekker med två dager, og han taler i tar två dager når han hekker på rundt av noen mennesker for Jesus. Men nå er han sier at Jakob, Jakob sonur Zebedeus, la oss det herfra. Han bodje Johannes, som skriver Johannes brev, eller Johannes evangeliet, og Johannes brev som døsene. Han høyrer vi noen gang om han sammen med Johannes, bodje seg. Men det er alltid nevnt Jakob og Johannes. Kanskje tror jeg at Jakob den eldre, eller vil han mest framtrakkende person. Han hever sammen som Peter, Andreas, med Fishmauer, og han fiskar sammen med pappa som Zebedeus, som i ære i arbeidsganskaren vil ikke vil illa fire, pappa. Men det beste beskrivelse på Jakob, det i Markus kapitel 3, her skriver, eller her sier Jesus via, Markus kapitel 3, Seitjan, skriver han her på. Så var Jakob, sonur Zebedeus, og Johannes bror Jakob, tøymer navnet, gav navnet, Boan Eggis.
eller hvordan skal jeg uttales, det Torusinir. Så Jakob, altså Torusinir, det noe som, han veldig en ambisjøsere, aggressiver, framfuse personer. Det synes jeg døsene tar i Herodes retter samtkomne i apostelsøgene, tar Jesu deier, og tar begynner kundkjøret, etter her tar som du har kjent ut til, tar som byr Jerusalem, og som du har færre vågjere, at Herodes høkker høttet av Jakob som tar fisk. Det bare første når han prater at Jesus dør til Jakob er driv. Vi kan lese om at tar i Herodes teker Jakob og Peter, han teker sammen, men han høkker høttet av Jakob, og Peter fyrir fungsir. Så Peter ikke vil se en lukastøv høvpunna som Jakob. Han er valgt av noen nekt høvpunns. Tradisjonen, vi vet ikke noe om Jakob. Tradisjonen sier åpne til at Jakob av vedla vil holdsakker. Da kommer en hermer til hans her. Kastet seg nye fyrir noen, sier vi han. Da blir han fyrir fyrir at finns det fakta du vet som Jakob finner. Och ta bättre att läsa att Jakob lyfter hemma upp, mossar han och säger fri vid här och tynnen. Och sen har jag att hemmaren gjort ett trygg ta på ena vägen. Jag har gjort det som jag har sagt samma med Jakob. Jakob har en bodja som heter Johannes, men jag tänker han oss. Det blir via utsidan, men Johannes har sett. Han är ganska lind till halvdaget, Johannes är liksom en blejt och mynt som liksom lyckas vid bröstet till Jesus. Men så är det rätt. Han och Jakob var bodjar och han har haft några som en dag. Han var en tår sin son. Det här, för båda dessa tätarna är att ta en för kommer till en samverkan på Jesus som inte vill ha Jesus, så säger Jakob, eller Johannes, Jakob och Johannes, att Jesus borde sätta eld ner andra bojen och kåla honom. Ambitiösa fyrer i stortom fys. Och allt lärde Johannes fram om alla här att det här var att älska. Så beskriver han själv om dessa som lärsvännen som Jesus älskar. Och vi känner till här. Det är det här som är dött. Jag kände talare, jag kan ha spurning som är så underklart till låg som spurning om han sant och inte sant upp, så säger han att han vet inte. Jag har åttvajt det. Vad är det som är? Åttvajt det. Det är att Jesus älskar mig och jag, Bibeln med kyrkan. Det var man. Jag tror att Jesus plus inte säger Johannes, men spyrer han liksom han spurgade Peter. Älskar du mig? Jesus visste att Johannes älskar han. Det är också Johannes som Jesus säger vid han. Där Jesus hänger på krossen. Och sen till mamma säger han, det är ju krossen. Det är sådär att krossen hänger liksom för att på luft med en halvdeles natt för er. Man hänger ganska en 15 cm på luft. Man svarar på inte in i egen att du som hänger på. Då säger Jesus vid han, Johannes. Man kan tänka sig mamma så. Och det man kan läsa om det, inte bara det, men det är att Johannes var värd i Jerusalem lydde in till mamma Jesus, Maria, döj. Han hälsade ut lite till Jesus. Så jag kände lära på det här, så säger jag till det här att Johannes var den ena som inte var dripen för sina trygg, men han blev tidsen och sände ut av en odd som heter Patmos, här som han var inte att det är rättliga gärna. Kanske han dör ju är 8-5, 9-5, 100, hela dagen. Och det som han blev känd för det var att han alltid säger Bödmöjne älskar för namn. Älskar för namn. Skulle vara enkelt. Gav himmars färger, tack för att vi kunde hälsa på tar som två valde som tynar fyrst och gåbägare. Tvinnar apostlar här. Tack för att det var ganska myndlig män som vi kunde identifiera oss med. Tack för att du kan spruka ödlar utvinnet tjänast. Åskapen om att du vänt att du frätser människor från ägen förtäckelse och att göra en ägen blöd är akkurat att säga mig här.
Og tar liklande gass pætur og hinnom lærsmennom tar liklande hev vid oisne her. Båskan er samme, tur er samme, og vi er imisk her. Hjelp okken er vera som en som pætur, eller Andreas, eller Johannes, eller Jakob, eller Filip her, at du først høver til å mynda okken her. Hjelp okken oisne er vera som jeg vet. Fylgjast litt her, så som jeg vil komme, lukke som lærersmennene, at lukkast her. At man tror gjør så sammen, kan det være fyllt seg her. Til å ikke bønne her. Så som jeg nå er mennesker, så som jeg bør ta på en om te, som bør øre på en om te, og så enda det har hjemme til åpne her. Takk for at det menn og kvinner som er villige til å fjære, som tog og giv kattelig her. Til okkar ikkje bøn her er at henta samkomman skal vera og at Jesus er hos den til okkar ikkje bøn er at okkar landsmenn skulle være fredse her. Ta vi av tvinnan. Amen.